Hei, hei. Dette den første videoen om kombinatorikk og sannsynlighet. Det vi skal gå gjennom nå, det kombinatorikk, hva det for noe, og hvordan vi kan bruke multiplikasjonsprinsippet for å regne ut antall kombinasjonsmuligheter. Så kombinatorikk, det handler om å finne ut hvor mange måter vi kan kombinere forskjellige ting på. Så hvis vi har papirdukke Anna, som skal klære på seg en hatt, en topp og en kjole, så handler kombinatorikk om å finne ut hvor mange forskjellige måter kan hun klære på seg på. Eller hvor mange forskjellige måter kan vi kombinere sånn at vi får en hatt, en topp og en kjole. Så vi bare setter dem hit ned, så ser vi at hun har to hatter å velge mellom. Så hun kan velge den hatten, eller den hatten. Og for hver av de valgmulighetene, så har hun tre topper å velge. Så hun kan velge den hvite toppen, eller den grønne. Da ser vi at når hun har tatt på seg en hatt og en topp, så kunne hun ha gjort det på 6 forskjellige måter. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og alle de kombinasjonsmulighetene er forskjellige nå. Så ser vi at for hvert av de 6 valgene, så har hun 3 nye valgmuligheter. Når hun skal velge kjole. Hun kan velge den hvite kjolen, den lilla kjolen, eller den røde kjolen. Så da, hvis vi teller etter her nå, så kan vi se at det har hun 18 forskjellige måter hun kan klære på seg på. Men hvis nå hun hadde hatt enda flere valgmuligheter, hvis hun hadde hatt 5 hatter og 7 topper og 12 kjoler, så hadde det blitt veldig mye tegning hvis vi skal tegne opp alle forskjellige valgmuligheter. Så da er det fint hvis vi kan ha en annen, bedre måte å regne ut hvor mange måter hun kan kombinere forskjellige ting på. Og det kalles for multiplikasjonsprinsippet. Så vi ser nå at hun har 2 valgmuligheter for hatt, og for hver av de 2 valgmulighetene så har hun 3 nye valg når hun skal velge topp. Og da kan vi multiplisere de to, siden vi har 2 valg, og for hvert av de 2 valgene, eller valgmulighetene, så har hun 3 nye valgmuligheter. Så da ser vi at vi får 2 ganger 3 valgmuligheter når hun har kledd på seg hatt og topp. Og for hvert av de 6, så har hun 3 nye valg når hun skal ta på seg kjole, så da multipliserer vi med 3. Sånn at vi får 18 forskjellige kombinasjoner. Og hvis hun hadde hatt nå 5 hatter å velge mellom, og 6 topper og 7 kjoler, så hadde vi regnet det ut ved å ta 5 ganger 6 ganger 7. Så vi multipliserer antall valgmuligheter for hvert valg med hverandre. Altså multiplikasjonsprinsippet er at vi multipliserer antall valgmuligheter for hvert valg. 2 hatter kan du velge mellom, multiplisert med 3 valgmuligheter for topp, multiplisert med 3 valgmuligheter for kjole. Her kommer et annet eksempel der vi også kan bruke multiplikasjonsprinsippet. På hvor mange forskjellige måter kan vi stille opp Lisa, Bart, Marge og Homer i en rekke. Her ser vi når vi skal sette opp den første i rekka, så kan vi velge mellom alle 4. Vi kan velge Lisa, eller Bart, eller Marge, eller Homer. Så vi har 4 valgmuligheter på den første vi setter opp i rekka. Men når vi har valgt den første, så har vi bare 3 igjen å velge.
da vil jo de tre valgene vi har da, her, det vil jo avhenge selvfølgelig av hvem vi velte som person nummer 1. I dette tilfellet, hvis vi velte Homer, så vil vi kunne velge Lisa, eller Marge, eller Bart. Hvis vi hadde velgt Lisa som den første personen, så hadde det vært 3 andre valg. Hvis vi hadde velgt Bart som person nummer 1, så hadde personen nummer, eller valgmuligheten for person nummer 2 vært 3 andre. Men for hvert av de valgmulighetene vi velgte på nummer 1, så har vi 3 på nummer 2. Og da ser vi at bare på de 2 første, så har vi 12 forskjellige kombinasjonsmuligheter. Og når vi har valgt person nummer 2, så ser vi at vi har 2 å velge mellom på plass nummer 3. Akkurat nå så kan vi velge mellom Lisa eller Marge. Og da har vi, til slutt vil vi bare ha 1 igjen å velge mellom. Det vil ikke være noen valg egentlig. Og da ser vi her også at vi kan regne ut det her ved hjelp av multiplikasjonsprinsippet. 4 ganger 3 ganger 2 ganger 1, som blir 24 forskjellige valg, eller kombinasjonsmuligheter.